God morgen! I dag er det 26. august, og klokka er nå 10. Jeg sitter her på min faste plass, som jeg føler jeg alltid begynner hver eneste vlogg på. Jeg sitter alltid her, men det er min faste plass. I dag så tenkte jeg å vlogge fordi jeg og Thomas skal få vår andre dose av vaksina i dag. Så tenkte jeg å ta dere med på det, og så kan jeg egentlig bare ta dere med på resten av dagen. Den vloggen her kommer jeg også til å fortsette over flere dager, eller jeg kommer til å komme innom når det har gått noen dager, med tanke på det med hvordan jeg føler meg når det kommer til litt ettervirkninger og sånt av dose 2. For jeg vet at den andre dosa kan man gjerne få litt ettervirkninger av, så jeg kommer til å komme innom i morgen og kanskje på lørdag for å fortelle litt hvordan jeg føler meg og sånt da. Men det her blir jo da en vanlig hverdagsvlogg også i tillegg, så jeg håper dere har lyst til å følge med på det. Nå sitter jeg her og spiser frokost, og skal snart stikke en tur på trening. Jeg tror ikke jeg får filmet så mye der, fordi det er torsdag, og da er det en del folk der i uka. Så jeg tror jeg bare lar kamera ligge i garderoben. Og jeg skal egentlig ikke noe mer spennende enn det i dag, men jeg tenkte å ta dere med på dagen min uansett da. Så da håper jeg dere har lyst til å følge med på dagen min. I sted så var jeg ute og hentet posten, og da så jeg at jeg hadde fått to pakker i posten, som jeg tenkte jeg kunne vise dere nå kjapt. Den ene pakken er fra tights.no. Som jeg har bestilt fra en god del ganger nå. Jeg har lyst til å prøve litt, hva skal jeg si, sukkerfrie og sunnere alternativer av forskjellige ting da. Her er i hvert fall noen av de tingene jeg kjøpte. Sånn som jeg nevnte i forrige vlogg, så har jeg begynt å like de pannekakene her veldig godt. Jeg liker veldig godt den med chocolate chip. Dette er min andre pakke av den. Jeg har også prøvd den med hvit sjokolade og bringebær, men den synes jeg... Altså, det smakte veldig bringebær, men jeg smakte ikke noe hvit sjokolade av den. Men jeg kjøpte i hvert fall den, for den er veldig, veldig god. Monster sin grønnsakschips med søtpotet. Så de er jeg spent på å prøve. Jeg tror de er sikkert litt knust, men det får gå. Liker jeg veldig, veldig godt å bruke den her i iskaffen min. Og som, egentlig bare som topping på is og sånt også. Thomas likte den her veldig godt, så jeg føler det er litt vanskelig å finne sånne her ting som skal være uten sukker, som ikke har en ettersmak, hvis du skjønner. Men jeg hadde ikke den her. Den smakte bare helt salt karamell, og var veldig, veldig god. La jeg med den her. Det er bare en kjeks inni, og den tror jeg har blitt litt knust. Hvorfor jeg la med den, det vet jeg ikke. Den kostet 10 kroner, tror jeg. Og why not? Men den er sikkert litt knust nå. Så den siste tida så har jeg vært veldig glad i å prøve litt sukkerfri sjokolader. Jeg har funnet en som er hvit sjokolade. Det merker jeg her. Som er da hvit sjokolade uten sukker. Den har jeg kjøpt en stor pakke av, så jeg har i sånne her, for du kan kjøpe sånne pakker med sånne, for en pakkepris da. Så jeg har 10 sånne i skuffa nå. Den er da med hvit sjokolade, så da fikk jeg også lyst til å prøve den her, som er da bare vanlig melkesjokolade fra samme merke. Jeg har hørt mye bra om det merket her, og liksom den sjokoladen her, som da også bare er vanlig melkesjokolade, men det er jo fra to forskjellige merker. Disse to her er jo da bare vanlige melksjokolader, men det er like gøy å prøve forskjellige merker. Cat, som da skal smake helt som Quick Lunch, så den er jeg også veldig spent på å prøve. Og det er da mye godt oppi her. Det neste jeg fikk i posten er bare et par vipper som jeg kjøpte på Cago Lashes. De hadde salg nå på søndag, var det vel? Så var det sånn salg frem til klokka 12 på natta. Da hadde de 40% av på alle vipper, så da tenkte jeg å kjøpe med et par vipper. Dette er i stilen Jelly, som jeg liker veldig, veldig, veldig godt. Jeg har ikke hatt de på en stund. Fant jeg at jeg skulle kjøpe de igjen. De er utrolig fine. Og Cago Lashes er jo da et av mine favorittmerker når det kommer til vipper. Nå så skal jeg bare sitte litt til før jeg skal gå og pusse tenner og bare ordne meg ferdig før jeg stikker på trening. Jeg har dusjet, jeg har skiftet og spist, og nå skal vi dra og få andre doser av vaksina, så det blir spennende. Hva har du gjort? Da er vi fullvaksinerte begge to, og det er Thomas, så det er fint. Jeg stikker litt mer nå enn sist gang,
Men det var ikke noe sånn kjempevondt. Det var det ikke. Men jeg føler jeg kjente det andre stikket litt mer. Nå skal jeg en tur innom Kremertorget før vi turer hjem. Vi har vært hjemme en liten stund, og jeg har akkurat tatt av den plasterlappen. Jeg kjenner meg litt sånn småstøl i armen, men so far ikke noe særlig ettervirkning. Litt trøtt og sliten kanskje, men jeg var innom Meny i stad, og fikk lyst til å teste disse, som er da sånn mochi iskrem. Som jeg har sett veldig mange på TikTok prøve å smake. Jeg kjøpte da med saltkaramell, cookie dough, saltkaramell og mango. Det er da en sånn typ deig med noe is. Is inne med noe deig rundt. Grunnen til at jeg tok mango er fordi jeg liker mango, liksom, men jeg hørte at den her skulle visst være veldig god, har du mange som sa. Klar. Jeg tror jeg smaker på resten av de her senere. Nå er det blitt en god del timer siden sist. Det er rett og slett fordi jeg har glemt å filme. Og vi har ikke gjort så veldig mye. Klokka er blitt så mye som 8 nå, og vi skal spise middag. Middagen i dag blir ganske enkel. Grønnsaker og fiskegrateng. Men det er veldig, veldig godt. Formen nå er egentlig ganske bra. Men jeg har kjent i kveld at jeg har vært litt sånn småtrøtt og litt på nippet til å sovne. Jeg vet ikke om det kommer av vaksina, eller om det bare er jeg som er trøtt. Altså, jeg er litt sånn, litt småstøl i armen, men det ble jeg jo sist da. Da var jeg støl i 2 dager, tror jeg, eller noe sånt. Så det er ikke noe mer enn det. Jeg må bare beklage for litt dårlige oppdateringer, men jeg har glemt å filme også. Nå tenker jeg i hvert fall å spise middag, og så skal vi bare på TV og slappe av frem til jeg skal legge meg, for jeg skal på jobb i morgen. Så kan jeg heller stikke innom i morgen, enten før eller etter, ja, kanskje etter jobb. Og så kan jeg fortelle litt om hvordan formen min er da. Ok, nå må dere jo tro at jeg bare sitter på den plassen her hele tiden. Jeg gjør ikke det, altså. Jeg gjør andre ting. Jeg bare filmer når jeg sitter her. Men nå har klokka blitt så mye som 9:15. Det skal egentlig ikke så mye mer i kveld. Vi skal bare se på TV frem til jeg skal legge meg. Så jeg tenker egentlig at vi bare kan avslutte vloggen for i dag. Men jeg tenkte at jeg kan jo prøve den siste mochien for dere. Jeg prøvde saltkaramell i stad, eller for noen timer siden. Veldig god saltkaramellsmak, men jeg er litt sånn... med den deien rundt. Isen inni er veldig god, men den deien rundt er litt sånn... vet ikke helt med den. Nå tenkte jeg at vi kan prøve cookie dough. Den smakte veldig cookie dough. Men det er den deien rundt som jeg er litt sånn usikker på. Den var veldig god. Av de tre jeg kjøpte i dag, så tror jeg kanskje at dette blir favoritten min. Men da skal jeg spise opp den her nå. Helt grei, jeg vet ikke om jeg kommer til å kjøpe mochi så veldig mye. For isen inni var jo god, men det er den deien rundt jeg er litt usikker på. Men kanskje jeg prøver et andre smaker, vi får se. Den var i hvert fall veldig god. Jeg sier natta for nå, og så ses vi med en liten oppdatering. I morgen, enten før eller etter jobb. Armen nå føles helt grei, litt støl, men helt grei. Så får vi se hvordan den er etter en natts søvn. Så ses vi i morgen. Ok, nå står kameraet mitt og balanserer litt, men det går bra, jeg skal kjapp. Nå er det blitt uka etter, og jeg sitter og redigerer videoen. Jeg har akkurat redigert den ferdig, jeg skal bare filme dette her veldig, veldig raskt. Nå er det jo da tirsdag uka etter, og jeg glemte å filme oppdateringer. Glemte å filme oppdatering både på fredag, lørdag, søndag, i går, og nå er det blitt tirsdag. Så jeg redigerte akkurat ferdig videoen, og så jo da at den for det første blir veldig, veldig kort. Sorry for det, men
Da fikk dere se at jeg tok andre dose. Ettervirkninger har jeg ikke hatt noe særlig av. Eneste at jeg har bare vært støl I armen. Jeg fikk forresten vaksina rett I Falco her. Ja, men det var den armen jeg måtte få I siden jeg høyrehendt. Jeg har ikke hatt noen særlige ettervirkninger, har bare vært støl I armen egentlig. Men folk reagerer jo veldig, veldig forskjellig. Thomas hadde bare vondt I armen han også, han reagerte ikke noe spesielt han heller. Men da tenker jeg at jeg bare avslutter. Takk for at du så på denne videoen her. Håper du synes den var litt spennende å se på, selv om den ble litt kort. Så fikk du I hvert fall se meg ta andre dose av vaksina. Og så håper jeg at vi ses I neste video. Ha det bra!